Ja, da har høsten kommet for fullt. Her i dag så regner det som bare det, og det er ganske så friskt. Jeg vet ikke hvordan det er der hos deg, men høsten for meg, det er faktisk en fin tid. Jeg elsker høstfargene, og jeg tror også at Gud har satt disse sesongene på jorda for å minne oss også om at det er sesonger i våre liv. Og det er det jo. Det kommer en høst i våre liv, det er en vinter og vår og sommer. Og jeg vet ikke hva slags sesong du går igjennom akkurat nå. Kanskje du føler at du er i en høstsesong. Men jeg tror at det er mange der ute som nå lever i innhøstning. At denne høsten her sånn, så skal du få høste inn bønnesvar. Du skal få lov å høste inn alt det du har sådd og alt det du har vannet, og plutselig nå så er innhøstningstiden kommet for deg. Og det er fantastisk. Det er kanskje en tid for noen av oss til å bli beskjært. Til at det som er dødt, og det som ikke bærer frukt, og det som Gud har røsket borti og sagt at dette her har jeg ikke behag i. Men for noen av oss er det en tid for å legge det ned, for at du kan bære mer frukt. Og vet du, for denne høsten her sånn, så opplever jeg at Gud har talt. Og at Gud har gitt meg et kapittel til dere, som dere kan tenke på, lese, studere, ta innover deg som en tale fra himmelen direkte til deg, til ditt hjerte, til ditt liv, for denne høsten akkurat nå. Og det kapittelet finner du i Johannes, og jeg har laget en sånn liten filmsnutt på det kapittelet. Jeg har lest det inn på en måte som er litt sånn mer behagelig å høre på, så du kan legge deg ned på sofaen om du vil, og grunne på dette, høre på det, bare drikke det inn, spise det inn, disse ordene. Eller du kan se på, for det er med tekst og noen bilder, så du kan bare også følge med på den måten. Men gjør det. Spis disse ordene inn, ta dette kapitlet til deg som en hilsen fra din pappa Gud til deg over denne høsten her sånn. Her er det mat for alle, det er så mye mat i dette kapitlet her sånn, og hvis du studerer det, tar det til deg, og gransker disse ordene her, og virkelig ikke bare hører, men ta det til deg og lev på det. Gjør det som blir sagt. Så jeg er sikker på at dette her vil bli en fantastisk, fantastisk høst for deg, hvor du skal få oppleve at Gud gjør ting i livet ditt. Amen. Så hør på disse ordene her nå, og bare kos deg, slapp av i Guds nærvær, og la ham få lov å fylle deg på nytt. Jeg er det sanne vintreet, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren som bærer frukt, beskjærer han, så den kan bære mere frukt. Dere er alt rene på grunn av det ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik grenen ikke kan bære frukt av seg selv, uten at den blir i vintreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt, uten at dere blir i meg. Jeg er vintreet. Dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Hvis noen ikke blir i meg, blir han kastet ut som grenen og visner. Og de samler dem og kaster dem på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og dere skal være mine disipler. På samme måten som far har elsket meg, har også jeg elsket dere. Bli i min kjærlighet. Hvis dere holder mine bud,
blir dere i min kjærlighet. På samme måte som jeg har holdt min fars bud og blir i hans kjærlighet. Dette har jeg talt til dere for at min glede skal bli i dere, og for at deres glede skal bli fullkommen. Dette er mitt bud. Dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. Ingen har større kjærlighet enn dette, at han gir sitt liv for sine venner. Dere er mine venner hvis dere gjør alt det jeg befaler dere. Jeg kaller dere ikke lenger tjenere, for en tjener vet ikke hva hans herre gjør. Dere har jeg kalt venner, for alt det jeg har hørt av min far har jeg gjort kjent for dere. Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og satt dere til å gå ut og bære frukt. Og deres frukt skal vare, slik at alt det dere ber far om i mitt navn, skal han gi dere. Dette befaler jeg dere, for at dere skal elske hverandre. Hvis verden hater dere, vet dere at den hatet meg før den hatet dere. Hvis dere var av verden, ville verden elske sitt eget. Fordi dere ikke er av verden, men jeg har utvalgt dere av verden, hater verden dere. Husk det ordet jeg sa til dere. En tjener er ikke større enn sin herre. Har de forfulgt meg, skal de også forfølge dere. Har de holdt mitt ord, skal de også holde deres. Men alt dette skal de gjøre mot dere for mitt navns skyld, siden de ikke kjenner han som har sendt meg.